se da hva debutanten Tor Erling Kristoffersen kan få til. Skytemåten som triller her i starten, tar med seg en berøring på den porten. Og igjennom med begge formuler. Tar seg likevel til mål. Målporten er veldig enkel da, så det ut som. Ellers ikke hørt han på siden, vi får se. Ja, men det er den første porten som lyser litt med. Og det er Christian Eriksen. Med blandet hell, for å si det sånn. Bare gassen ble stående. Han er litt lengre enn foregående bil. Han er i hvert fall i porten. Høyre og skyter igjennom. Det var vel greit det. Ja, jeg tror dommeren er enig om det. Ja da, det gjør vi. Joakim Knudsen, han takler det veldig greit på småstrekk der. Det skal bli spennende å høre hva Joakim er gjort med. Hvem ble best i familien i dag? Ja, det gjenstår å se. Det gjenstår å se. Så er det veldig greit gjennom første porten, Helene, og det støtter ikke det samme som Helene. Ligger opp til 350, det er for Helene. Og så stopper det opp i målporten. Oi, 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 og det var... Ja, det var synd. Det var helt mørkt på denne bilen. Vi fikk beskjed om at han ikke skulle kjøre mer denne dagen, men nå... Ja, han bryter. Får en rødt flagg der, Tommy Lygen. Det var veldig store utfordringer i starten. Helt på porten over med Eriksen. Tar et rygg, han kan fortsatt gjøre det, men får minus 40 poeng. Det var en god rygg, vinneren. Og der får han flagget. Rødt flagg for Orne Eriksen. Fikk 2 kjappe rygger dessverre. Så Sveitseren som ligger helt oppe på fjerdeplass, han har meget gode muligheter her til å ta en fastplass. Vi vet at Erling Kristoffersen på plass har mistet totalt. Og hva man gjør med Sveitseren, han får og skyter måten som denne bilbestig og går over kanten. Det er vel det. Ja, så tar han med seg en berøring på toppen her. Vi får se. Se hva dommerne satt der første porten av utfordrende. Der er vi neste løpet av Thomas Kovacs. Han fikser det kjempelett. Så er det målporten igjen. Stopper opp på toppen der. Og han får rødt flagg, Thomas Kovacs. Oi, oi, oi. Voldsomt synd. Full post. Så havner han på pallen. Den går til Island om noen uker.
heller. Eller vil du prøve seg på et rygg?